velkommen til dagens Syng med oss her I Karmøy Kulturhus. Som dere ser, så I dag jeg ekstra heldig, fordi at slogmåkerne, de skal være med gjennom hele programmet. Se den gjengen. Vi starter som vanlig med kjenningsmelodien vår, Those Were the Days. Once upon a time, there was a tavern where we used to raise a glass or two. Remember how we laughed away the hours and think of all the great things we would do. Are you clear? Yes. Those were the days, my friend. Bare vent, dere skal nok få høre masse til slogmåkerne om litt. Men aller først så skal vi starte med en sang av Kurt Foss og Reidar Bø. En duo ifra Bergen som platedebuterte allerede I 1949. Et år senere spilte de inn Blåveispiken som radiofantomene. Og sangen ble den reneste landeplager og solgte I 100 000 eksemplar. Så da tenker jeg, gutter, skal vi ta oss en tur på Ringerike? Så hvis jeg vil ta
det minste for når vi har ditt av backing-koret. Alle kjenner slogmåkerne, men jeg må allikevel fortelle pitt litt om dem. De startet opp i 2004 i forbindelse med fiskeridagene på Åkra. Det hele begynte som et lite prøveprosjekt med 9 personer. Men så har det utviklet seg til en institusjon på 22 medlemmer. Det er jammen ikke verst. Og dette en gjeng med musikere og entertainere som har holdt på i årsvis hver for seg. Nå har de funnet felles interesse for shantia og keltisk musikk. Og har dere kjørt dem på radioen, så har dere hørt dem live, eller kanskje dere har hørt dem på Spotify. Dette er slogmåkerne. Da må jeg få sjefen over alle sjefer fram, for det du som har kontroll på denne gjengen, er det ikke det? Det er vel ikke helt. Jeg tror ikke det er noen som har kontroll på denne gjengen. Du prøver. Jeg er den sinte av oss. Ja, men det er bra. Må ha en leder, vet du. Jeg leste en plass at dere kaller dere for Nordeuropas feiteste popband, eller boyband. Hva ligger der egentlig da? Egentlig en ganske enkelt rekne stykke. Vi sluttet å rekne gjennomsnittsalder, for det tok litt av. Så for å få ned det talet, så har vi heller reknet ut BMI-en. Og da fant vi ut at BMI-en er omtrent på størrelse med skonummeret til de fleste. Ja, så dere er i ruta, vil du si? Vi er i ruta, ja. Dere er i ruta, ja, men det er viktig. Ja, ja, kjempebra. Dere skal ta snart en sang med en litt spesiell historie, så du kan få fortelle. Ja, det er en sang som er skrevet av en som heter Josef G. Larsen. Visekunstner gjennom mange år i Norge har skrevet for stort sett de fleste store artisterne, viseartisterne fra 50-tallet og helt frem til han gikk bort her for noen år siden. Vi fikk lov å sette melodi til en av låtene hans, som heter Hu Maggi. Ofte så tror de at det handler om et kvinnfolk, men det finner de jo fort ut at det ikke, eller de finner ut etter hvert at det ikke gjør det. Men det spesielle med Hu Maggi, det var vi har jo hatt den med oss på festivaler i noen år nå. Og her for noen år siden så var det en eldre dame som var på festival sammen med dotteren sin. Hun var sterkt demente. Bodde på Østlandet, og hun hadde en fantastisk kjekke konsert i sammen med slogmåkerne der. Noen måneder etterpå så fikk vi historie om legerne der som hun bodde, som fortalte at hun var begynt å synge på en gammel sang. Så det var alltid litt kjekt. Når de fant frem ting som de hadde ifra gammelt av. Og så lurte dotteren på hva sang dette her var. Og så, ja, det var noe med Hu Maggi. Ja, men den er jo ikke gammel. Den er jo forholdsvis nye. Mm. Ja, og da sa legeren at det strir jo imot alt som sykdommen bærer med seg, at hun faktisk har lært seg en ny sang. Fantastisk. Hun spiller plater på gamle hjemme ennå og synger Hu Maggi. Så Maggi på blå resept, det bør ikke være så dumt det. Jeg tror jeg fortjener en applaus. Dette var en veldig fantastisk historie. Og dette sier jo faktisk noe om hva musikk betyr, og hvor viktig det er med musikk. Så der har dere jo allerede gjort en stor oppgave. Ja, vi er stolte av det. Det forstår jeg godt. Det var veldig rørende. Nå skal dere få gjøre dere klar til Hu Maggi. Vær så god. Hu Maggi er hutjen av likeste slag. Hun meg til glede hver eneste dag. Og om hun ikke har særlig vid horisont, så greier hun seg godt i sin daglige dumt. Oh, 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 jeg elsker da Maggi. Du, Maggi er fin. Selv om hun ikke klær seg i silke og lin, jeg kan vel snøtt se at du er feminin. Men jeg elsker da Maggi. Maggi er fin. Nei, matchen til Maggi, jeg tror ikke det finnes. I alle fall ikke
kanskje blant vanlige kvinst. Og stunder med hosta, så vassføk står. Du held seg I farten og slakker og går. Men jeg elsker deg magi. Magi fin. Du bruker ikke leppestift, tunner og slikt. Jeg liker vel fin som det vakreste dikt. Du bader seg hver dag I havsalt av sjø. Og jeg liker vakker I regn som I snø. Nei, tvert imot. Hun veger flere hundre med 25 fot. Hun gir seg nok ikke blant damer på byen, men hima på oppra, det hun et syn. Jeg elsker deg magi. Hun magi fin. Av nypussa messing og båtlagt I skin. Hun drikker ikke Tusen takk. Vi slipper ikke slogmåkerne så lett. De skal nok få ta en sang til. Og han kameraten min, han har jeg der borte. Kommer du frem til meg litt? Den neste dere skal ta, den ble gitt ut midt I når koronaen startet. Og har ligget på førsteplass på 102 sin liste. Den en översättelse ifrån en engelsk sang. Fortell. Ja, det en låt som heter 500 Miles av Proclaimers, som han Carl Johan räknar lite fel på och översatte till 500 mil som är väsentligt mycket längre då. men med översatte texten eller Carl Johan översatte texten, men syns den blev fantastiskt morsom med checka text och spelat den låten och man såg ju aldrig det komma att det med skulle have man har ju aldrig varit någon sån radio gengångar, men här tog det helt av på radio och streams och hela packa så för nu är det också blivit radiovänliga. Ja, I alla fall den ena gången, men låg 20 veckor på 102 sin lista. Jag hejte topp, så det var en kämpeupplevelse för oss. Men ska man inte bara höra 500 mil? Då ska en Carl Johan få mikrofon. Varsågod. När jag vaknar upp, ja då vet jag vad jag vill. Jag vill vara den som vaknar upp där med dig. Og når jeg går ut, ja, da vet jeg hva jeg vil. Jeg vil være den som går I lag med deg. Og når jeg fester, ja, da vet jeg hva jeg vil. Jeg vil være den som fester I lag med deg. Og blir det tullpreg, ja, da vet jeg hva jeg vil. Jeg vil være den som peker tull med deg. Som jeg får, den vil jeg ta og dele litt med deg.
alle med dig. For vi kan gå 500 miler, ja, vi kan gå 500 til, for å vara den som går i tusen, for å falla ned på energi. Helt herligt. Det är helt herligt att ha dig här. Kan du vara med i alla program? Kanske. Vi ska avsluta dagens sändning med en sång ifrån 1981 som blev Olav Stedje sitt stora genombrott. Den är skriven av en av Norges mest kända gitarrister, Svein Dag Hauge. Og han som østlending ble kritisert av en journalist som ble ganske så irritert på at en østlending kunne lage en så vakker nynorsk tekst. Og Vi vandrer sammen har en unektelig vakker tekst. Og jeg så heldig at jeg skal få lov å synge oss ut av dagens program i lag med denne fine gjengen her. Vi vandrer sammen. Så kvil deg nå, min kjære, la kroppen din få fred. Jeg ser øyko dine smiler når du stille legg deg ned. Vi har vandret gjennom dagen, vi har sammen gjeve han liv. Og når alle lider stillna, slik som kviskringer i siv. Ooh.
Tusen takk for at du valgte å følge oss på dagens Syng med oss. Husk at du ser oss hver vekedag på TV Haugaland. Hvis ikke, så finner du oss også på YouTube. Syng med oss, TV Haugaland. Jeg ønsker dere en riktig fin dag videre, og håper at vi sees og synges om ikke så altfor lenge.